Jeg heter Ruth Abraham. Jeg er psykiater, og jeg jobber på Lovisenberg Diakonale sykehus. Når jeg var på vei ut fra Eritrea, så den tiden var det i krig mellom Etiopia og Eritrea, så kom jeg til geriljaområdet og til et flyktningsleir. Der møtte jeg en lege som var utdannet i USA, og han kom tilbake til Eritrea, tilbake til Eritrea for å delta i kampen for selvstendighet. Jeg sa at han hadde mye å gjøre, og han var så engasjert og jobbet i flyktningleir og med geriljakrigene. Han var overalt, den legen. En dag så var han med i en, han ble tilkalt, for det var en vanskelig fødsel. Det var en kvinne som skulle føde, og han var der, og når han kom tilbake så var han ganske trist og fortalte om at det var en veldig vanskelig fødsel, og de var tvunget til å ikke redde barnet for å redde kvinnen, moren altså. Og det var på grunn av at de ikke hadde verktøy, de hadde ikke instrumenter for å hjelpe under den fødselen, og de var nesten tvunget til å drepe barnet for å redde moren. Og den frustrasjonen og den tristheten den legen visste, gjorde at jeg tenkte at hvis jeg kommer ut og overlever det her, så skal jeg bli lege. Jeg jobber nå på Vår Frue Hospital siden 2008. Og jeg trives veldig bra her. Samtidig så jobber jeg på helsesenter for papirløse innvandrere. Og der jobber jeg frivillig. Det synes jeg det gir så mye å se de flyktningene som ikke får bli her, som sliter psykisk. Det gir ganske mye, og det er bra for de som særlig har blitt torturert og traumatisert, at de blir sett og at de blir hørt. At noen kan stole på deres historie og kan høre på deres historie, og det synes jeg det gir så mye.